min navn, Lillemann. Og mitt navn, Trykker. Og vi er Lillemann og Trykker. Og velkommen til Lillemann og Trykker arrangerer julebrus. I dag så har vi da fått 7 forskjellige typer julebrus. Vi skal smake de. Vi vet ikke hva som er helt oppe i glassene det har gjort. Så vi skal smake på de uten å vite hva det er. Og så arrangerer de fra best til dårligst. Dette er en sånn, ikke en sånn vanlig rød julebrus. Det er sånn, den var foreløpig den dårligste. Den er foreløpig best. Dette tror jeg ler. Jeg tror ikke han også. Den står midt i for meg. Den er sånn forvisselig. Litt for lite kullsyre, så jeg tar den først. Ok. Neste. Den var kjedelig. Men den var veldig kjedelig, det var jo så vidt med kullsyre. Og så under koppene så står det hvem som har laget den. Det smaker jo bare saft! Under koppene så står det hvem som har laget den, så vi etterpå skal vi se hvem vi synes er best. Okay. Det smaker jo bare saft. Nei, dårlig. Ok. Min første gul. Andre gul? Nei, den var veldig kjedelig. Ok! Begge de gule. Den kommer på en min. Ok. Ok. Greit. Dette her var en av de dårligere, dette også. Skikkelig mye dårlig julebrus her, altså. Ok. Neste siste. Og det lukter faktisk ganske sterkt. Den var skikkelig dårlig. Den er bare saft. Hallo? Det var bare masse skikkelig dårlig julebrus her. Ok, siste nå. Ok, siste. Den var skikkelig dårlig. Men hva som... Eller, dette. Ok, jeg er klar. Jeg er veldig klar og litt skuffet. Ok. Skal vi begynne med dårligste? Ok, vi må drikke opp da. Nei. Men hvordan sjekker Juna? Åja, Juna. Ja, ok. Min dårligste er... jule-s... Stemning. Hæ? Julestemning. Julestemning. Min verste er Hamar. Hamar, ok. Først når jeg så H1, så var det shit, der er det hansøt. Ok, min neste siste. Coop? Nei, ikke kjøp Coop. OS. US. Oscar Sylte. Min andre dårligste. Ikke kjøp. Ok, da er det vi på 3 dårligste. Ja. OS. Der var Lerum for meg. OS. Det var på... Hva er OS? Oscar Sylte. På 5. plass, den er jeg på 6. plass. Hvor lite kunne du si det for meg? Ok. Ok. Fjerde verste. Fjerde plass. Ja da. Coop for meg. Julestemning. Kjedelig. Tre plass. Ås. Tre plass for meg. Lærum for meg. Andre plass. Jeg tar den stort før. Der var... Ål? Hamar sin. Og på første plass er det selvfølgelig Hansa. Det er da Hansa på første plass med i gang. Hansa er best, ferdig. Så da begynner vi på toppen, og så tar vi en smak, hva vi sier. Da er det da på første plass Hansa. På første plass, nei på andre plass, hadde jeg Hamar. Der er deg. Ål? Hva som plass hadde du Hamar? På 3. plass har jeg Lærum. Hva plass har du Hamar? Helt nederst. Hadde du Hamar på siste plass? Neste. Coop. Nei. Hamar. Hadde du Hamar på siste plass? Det er min andre plass. Den hadde for lite kullsyre for meg. Nei. Ok, på 3. plass så hadde jeg... Da hadde jeg Lærum. Ås var skikkelig dårlig. 4. plass, da er jeg Coop. Da hadde jeg Julestemning. 4. plass hos Coop! Ja. Hva har du på den da? Julestemning. Hva har du Coop på? 5. plass. 5. plass. Der hadde jeg Lerum. Der hadde jeg Os, nei. Denne Lerumen var skikkelig dårlig. Hva er Os igjen? OS var... Det var Oscar Sylte. Oscar Sylte.
Oskar Sylta er på sjette plass. Oskar Sylte var definitivt en av, altså, Oskar Sylte er den dårligste røde, og så garanterer siste plass. Coop er den dårligste røde. Julestemmen i julebrusen er noe av det verste jeg har smakt. Hamar er noe av det verste jeg har smakt. Men vi er jo da enige i soleklart i hva er anbefalingen? Drikk Hansa julebrus. Hansa! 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 Så da vet vi, har vi heldigvis noe å gjøre neste år. Men for nå, husk å... Like, abonner og del! Så snakker vi snart.